Hei og velkommen til dagens webinar. Jeg heter Espen Larsen og jobber her i Miljødirektoratet. I dag er webinaret om hva kommunene kan gjøre for å bidra til utslippskutt og klimatilpassning i landbruks- og reindriftsnæring i fjellkommuner. Nå er det ikke sikkert at fjellkommuner er noen sånn helt presis definisjon, men i webinaret i dag så skal vi i hvert fall forsøke å gi noen innspill til kommuner som har høyereliggende arealer som brukes til landbruk og reindrift. Hvordan kan kommunene bidra til å kutte utslipp fra disse aktivitetene, og hvordan kan kommunene bidra til klimatilpassningsarbeid? Vi skal få to innlegg. Vi får først et fra Arne Bardalen fra Norsk institutt for bioøkonomi. Han er spesialrådgiver der og kommer til å snakke om dette temaet ganske bredt. Og deretter så er det Camilla Risvold, som er seniorforsker hos Nordlandsforskning, som skal konsentrere seg om reindriftsbiten. Før vi går i gang, så skal jeg ta noen tekniske ting, i tilfelle det er noen av dere som er nye her. Foran dere på skjermen på høyre side så har dere et hvitt felt. Og der vil dere se øverst at det står chat, og det står spørsmål, blant annet. Hvis dere har noen spørsmål til oss som arrangør, eller dere vil dele noen lenker, så kan dere gjøre det under chatten. Da klikker dere på ordet chat, og så kan dere legge det inn under der. Spørsmål til innlederne vil jeg at dere legger under spørsmål. Da klikker dere på ordet spørsmål, legger dere spørsmålene der, sånn at vi får samlet alle spørsmålene til innlederne på samme sted. For at dere skal se best mulig, så anbefaler jeg at dere ser helt nederst på skjermen mellom det hvite og det svarte feltet. Der er det et sånt lite ikon, hvit firkant med to piler som peker i hver sin retning diagonalt. Klikk på det, så får dere fullskjermmodus, og så ser dere best mulig der. Og så klikker dere bare på det en gang til for å komme tilbake og kunne følge med på chat og sånn. Det er også en liksom alarmbjelle der. Hvis dere blir forstyrret av en sånn liten pling-pling hver gang noen legger inn et spørsmål, så kan dere skru lyden av ved å klikke på det bjelle-ikonet. Skulle dere få problemer med lyd og bilde, så løser det seg stort sett alltid hvis dere trykker på F5, gjenoppfrisker nettleseren. Og er det noe, så kan dere bare skrive inn i chatten, så skal vi prøve å hjelpe dere. Vi skal bruke opp til en time i dag. Vi får først innlegget til Arne, han skal holde på i cirka 20 minutter. Etter det blir det mulig å stille spørsmål direkte til han, og så kommer Camilla, skal ha et litt kortere innlegg. Og på slutten så prøver vi å få anledning til å stille spørsmål til begge to. Så det. Da tenker jeg at vi skal sette i gang, og da begynner jeg med å gi ordet til deg, Arne. Vær så god, du er klar og hører oss. Ja, god dag. Takk for det. Jeg er klar. Jeg sitter i et snøkledd område utenfor Gjøvik. Uten fiberforbindelse, men jeg håper at dette skal gå bra likevel. Jeg skal snakke om klimautfordringer, utsikt på tilpassing, bærekraftig vis, og med en viss prioritering av fjellkommuner. Hva kan man gjøre? Hva kan kommunene gjøre? Og hva er utfordringene? Jeg tenker å ta et litt bredt utgangspunkt, fordi at utfordringene er jo ikke spesifikke for norske fjellkommuner. De gjelder i grunn over hele kloden, og det dreier seg om utfordringer som stiller oss på overfor krav til å balansere ulike hensyn. Jordbruk og bærekraft i klimaendringenes tid, i krisetider, det dreier seg jo om å produsere mer mat og mer biomasse på en bærekraftig måte. Det dreier seg om å redusere utslipp, og det dreier seg om å utnytte potensialet for å ta opp og lagre karbon. Det dreier seg også om å tilpasse landbruket og samfunnet til et mer krevende klima, gjøre oss mer robuste til å mestre de utfordringene endringene medfører, og også til å dreie seg om å forstå omstillingsrisikoen som følger av klimaendringer, og
også de tiltakene vi setter inn, både for å redusere utslipp og for å tilpasse, så kan det i seg selv innebære risiko. Det er det vi legger i begrepet omstillingsrisiko. For å ta det litt store bildet, så har jo FNs klimapanel fortalt oss hva utfordringene består i når det gjelder mat, jord, skog og arealbruk. Veldig mange av utfordringene knytter seg til matproduksjon, disponering av arealer, men det betyr også at veldig mange av løsningene på klimautfordringene knytter seg til hvordan vi forvalter arealene. Og det kommer til å bli litt gjennomgående i dette foredraget. For det dreier seg om at vi trenger å øke matproduksjonen, vi trenger å endre matproduksjonen, vi trenger å redusere utslippene, vi må øke arealproduktiviteten, dersom vi skal unngå ytterligere ekspansjon av jordbruksarealer inn i viktige våtmarker, naturområder og skogområder. Vi trenger å øke produktiviteten, evnen til å ta opp og lagre karbon i jordsmonnet. Vi trenger å ta vare på jordfunksjonen og jordhelsa for å øke karbonlagret og øke jordas produktivitet. Og vi må redusere tap. Dette er utfordringer som gjelder også i Norge. Det gjelder verden, men det gjelder i Norge. Men det som er poenget er at vi må finne løsninger ut fra våre stedsspesifikke forutsetninger. Og når det gjelder matproduksjon i verden, så har FAO og EU-kommisjonen gitt ut en rapport om Food Systems at Risk, som lister opp en lang liste. Jeg skal ikke gå i detalj på dette. Men hver prikk representerer en eller annen trussel mot matproduksjon rundt om i verden. Og det vi kan legge merke til er at det er mange prikker, og det er mange av prikkene som er i områder som blir sterkt rammet av klimaendringer, og som i tillegg er befolkningsrike. Og så kan vi legge merke til at det er få eller ingen prikker i de nordlige områdene, Nord-Europa og Norden. Arealforvaltningen der maten produseres er altså ikke bærekraftig. Det er ikke bærekraftig arealforvaltning der folk bor, og dette truer den globale matsikkerheten. Her i landet driver vi jordbruk i det vi kan kalle annerledeslandet, på så mange måter. Vi driver jordbruk opp mot grensene for det mulige, lite innmark og mye utmark. Vi har færre alternativer enn land som har mindre klimatiske begrensninger, men det er i ferd med å endre seg. Vi har også gjennom lang tid, fordi at vi driver på marginen i Norge, i de polare, arktiske og høyere liggende strøk, tilpasset produksjonssystemene, slik at vi utnytter de lokale mulighetene. Dette skyldes at vi har hatt god styring, vi har hatt institusjonell kapasitet, og det har vi fortsatt, og dermed også gode forutsetninger for å balansere utviklingen fremover, miljø, økonomi, sosial bærekraft på en helhetlig måte. Landbrukspolitikken i Norge har gode mål i forhold til dette. Siste hentet fra budsjettproposisjonen fra den utgående regjeringen nå nylig, hvor man sier at jo, vi skal ta vare på det unike ved norsk matproduksjon, sikre bærekraftig bruk og forvaltning av norske ressurser, landbruk over hele landet, lange verdikjeder, helhetlige verdikjeder, opprettholde god dyrevelferd og lavt forbruk av medisiner og plantevern. Og dette er jo noe som kanskje mer enn andre steder i landet særpreger utfordringer og muligheter for jordbruket i norske fjellbygder. Klimaplanen som 2021-2030, som ble lagt frem tidligere i år, sier også bærekraftig jordbruk over hele landet, og som premiss for arbeidet med å redusere klimautslipp og karbonopptak, så skal det skje på en måte som tar vare på matproduksjonen og fellesgodene. Og det er mange fellesgoder knyttet til jordbruket i Norge, ikke minst i fjellbygder, hvor jordbruket spiller en viktig rolle for bosetting, sysselsetting og verdiskaping i andre næringer. Og den sier også i klimameldingen at maten skal produseres med grunnlag i de ressursene vi har i Norge, og da må vi utnytte det vi har mye av, og det er grasmark, og mye av grasmarka ligger i fjellkommuner og i kommuner i Nord-Norge som ikke er fjell, men som har mange av de samme egenskapene. Det vi kan si i lyset av dette globale bildet, og for så vidt også i lyset av den nasjonale jordbrukspolitikken, er at arealene i fjellkommuner vil få større relativ verdi med de endringene som vi ser, både i det globale bildet
og de endringene vi ser nasjonalt. Fordi det blir større problemer, for å si det enkelt, i andre land. Det blir økt risiko i matproduksjonen. Mens i nord får vi noe bedre forutsetninger, selv om det også blir utfordringer her. Det er det som skjer i sør, i det varme sør, skaper konfliktpotensial knyttet til mat, vann, arealbruk og miljø, og det leder til sosial og politisk uro, og vi har sett at det har ført til migrasjon og militærkonflikter. Konsekvensen av dette er at vi i Norden og i norske fjellbygder, relativt til andre regioner, vil trolig mestre klimaendringene bedre. Vi har mulighet for å tilpasse oss. Det er lettere å tilpasse seg litt mer nedbør i et litt varmere klima enn å produsere der hvor regnet uteblir og hvor været blir atskillig mer dramatisk. Det betyr også at vi har et særlig ansvar for å beskytte jordressursene i hele landet, ikke bare de aller beste områdene rundt byer og tettsteder i de beste klimasonene, men også ta vare på arealgrunnlaget i hele landet, siden det vil få større verdi fremover. Arealgrunnlaget i annerledes landet, det består av utmark og fjell, litt grasarealer, enda mindre kornarealer og bitte litt tettsteder og infrastruktur. Sett i, utenfra så har en analyse som ble gjort for noen år siden konkludert med at 90% av landarealet i Norge er fjellområder med den europeiske definisjonen. Det gir selvfølgelig lite mening, men det sier noe om vår regionale plassering på det globale kartet. Og det sier noe om at vi bruker arealene. Klimasonene forteller oss om begrensninger. Vi bruker også utmerka i veldig stor grad til både husdyrbeiting og til reinbeite. En stor del av landet er viktige områder for tamreindrift. Bærekraft, det betyr å balansere alle dimensjoner. Bærekraft er mer enn utslipp av klimagasser. Av og til så kan det høres ut som det er eneste målet på et bærekraftig jordbruk er redusert utslipp av klimagasser, men slik er det altså ikke. Bærekraft dreier seg om å balansere alle dimensjoner. Det dreier seg om å ha god styring som en plattform for bærekraftsarbeidet. Og det dreier seg om å ivareta alle miljøtemaer, alle temaer innenfor det som kreves for å ha en bærekraftig og stabil økonomi, og ikke minst også den sosiale dimensjonen, som i stor grad er underkommunisert i den norske bærekraftsdiskusjonen. Og i spredtbygde områder, som fjellbygder, så er også jordbrukets betydning for den sosiale bærekraften i samfunnet, for den økonomiske bærekraften i lokalsamfunnet, noe av det undervurderte dimensjonene i bærekraft. Bærekraftig fjellandbruk, det forutsetter tilpassing, lokal tilpassing, også når det gjelder klimatilpassing og når det gjelder tiltak for reduserte utslipp og økt karbonopptak. Da må vi erkjenne at husdyr er motoren i fjellandbruket, og det er fundamentet for både matproduksjon, som bidrar til å styre mye arealbruken og ivareta kulturverdier, og som er grunnlag for å produsere et bredt spekter økosystemtjenester og gi sysselsetting i andre næringer og bosetting i lokalsamfunnet. Men så er det altså jordbruk og arealendringer, og ikke minst arealendringer, er en viktig kilde til utslipp. Klimaendringen gir muligheter, nye utfordringer. Når vi skal løse dette, håndtere utfordringer, utnytte mulighetene, gjøre tiltak, så er vi nødt til å forstå at klimatiltak for landbruk og reindrift i fjellkommuner, det må bygge på en grunnleggende og dyp forståelse av de stedsspesifikke forhold, slik at vi kan utvikle løsninger som fungerer innenfor en ramme der vi ivaretar helheten i bærekraft. Et eksempel på dette er produksjonssystemer som er mye diskutert, men som i en norsk kontekst kan ha særskilte bærekraftsfortrinn. Utmarksbeiting i Norge fører ikke til klimagassutslipp som følge av arealendringer og avskoging. Det ryddes riktig nok noe av skogareal til innmarksbeite, men når vi snakker om utmarksbeiting, så skaper det ikke utslipp. Det kan til og med legge til grunn for større opptak og lagring av karbon i utmarksarealene.
Beiting i utmark positivt, ifølge noen undersøkelser, for karboninnhold i jordsmonn. Det mangler kunnskap, men det også kunnskap som tyder på at det tilfellet. Beiting viktig for naturmangfoldet. Mange arter avhengig av at man opprettholder beitedriften. Albedoen øker ved at man holder vegetasjon nede. Og det en rekke økosystemtjenester og kulturverdier som ivaretas gjennom beiting. Vann et lite problem i Norge i den forstand at vi har i hvert fall nok av det. Ikke nok til å produsere kraft i disse dager, riktig nok, men sammenlignet med verden for øvrig. Og hvis man skal ha produksjoner som bruker mye ferskvann, så har Norge særskilt fortjent sammenlignet med varmere områder. Husdyr som utnytter arealer, gras, vann og beite i norske skog- og fjellområder har særskilt fortrinn, og det rikelig beitekapasitet tilgjengelig. Dette perspektiver som man må ha med seg når man skal legge om utvikle produksjoner, både for tilpassning til endret klima, produsere mer under endret klima, også endret klima i andre deler av verden, og for å redusere utslippene på en klok måte som ikke fører til at produksjoner som utviklet i Norge gjennom generasjoner forvitrer som følge av forhastede klimatiltak som går utover utnyttelsen av matproduksjonen basert på norske utmarksarealer i fjellkommunene. Arealbruken nøkkelen til bærekraftige løsninger, jamfør at Norge et fjell- og utmarksland. Bærekraftig arealforvaltning, det et ansvar som grunneier har, men det også et ansvar hvor kommunen har stor myndighet, stor innflytelse. Og siden det et mål at også i EUs klimapolitikk, at man skal ha en neutralitet i utslipp fra arealsektoren, så betyr det at tiltak rettet mot arealbruk står sentralt i arbeidet med å redusere klimagassutslipp fra landbruksarealer, fra jordbruksarealer og fra skogarealer i norske fjellkommuner. En ambisjon som har vært løftet fram dette med arealneutralitet som en første start. Hvis vi slutter å gjøre arealbruksendringer, så vil det i seg selv bidra til å begrense økningen i klimagassutslipp. Og da dreier det seg om jordvern. Det dreier seg om å ta vare på de produktive arealene som allerede tatt i bruk, for å unngå å måtte dyrke nytt. Det dreier seg om å ta vare på skogen og unngå avskoging, og ha en fornuftig påskoging for å bruke tilgjengelige arealer til karbonfangst basert på skogplanting. Det dreier seg om en fornuftig og riktig beiteforvaltning i utmark, som gjør at vi har riktig beitepress, som bidrar til at vi har den vegetasjonen som bidrar mest til å ta opp karbon, og som bidrar også til å lagre karbon i jordsmonnet, fordi at det en planteproduksjon som bidrar godt til det, både til karbonopptak og lagring, og til matproduksjon. Og så dreier det seg om hvordan vi bruker arealene til andre typer næringer. Det dreier seg også om å balansere næringsmessig bruk i forhold til vern, naturmangfold, landskapsvern, bruk og vern. Dette en utfordring hvor fjellkommuner som disponerer og forvalter store arealer, som under press fra mange kanter, kan bidra mye med å kanskje ha en ambisjon om arealneutralitet. For avskoging altså et stort problem i Norge. I hvert fall så skjer det betyr i større omfang enn mange klar over. Tall fra 2018 som NIBIO har beregnet viser at utslippene fra avskoging i Norge var 2,4 millioner tonn CO2-ekvivalenter, mens opptakene knyttet til planting på nye arealer var 0,5 millioner tonn. Og det oftest de gode bonitetene som avskoges. Så jamfør det jeg nettopp sa om arealneutralitet og det å slutte med avskoging, det et tiltak som vil bidra godt i klimagassregnskapet for arealbrukssektoren. Og så har vi hatt mye diskusjoner i Norge om dette med økt matproduksjon og nydyrking, også myrdyrking. Det virker av og til som forutsetningen for å øke matproduksjon at vi dyrker opp nytt areal. Ja, det kan være viktig for enkelte
gårder og i enkelte distrikter. Men det er noen alternativer man vil se til før man begynner å dyrke opp nytt areal, og særlig dyrke opp karbonrike arealer. Og det er å ta vare på den jorda vi har, for å si det rett enkelt. Bevare areal i drift, jordvern, beskytte jordhelsa, drive jorda på en måte som bidrar til at jordfunksjonene har en positiv utvikling. Det vil bidra til å forbedre avlinger, og det vil lukke gapet mellom potensielle og reelle avlinger. Og ikke minst også sørge for å bruke arealer, ta i bruk arealer som har gått ut av drift. Det er kanskje 8-900 000 dekar som er ut av drift. Og dette er alternativer som vi bør ty til før vi dyrker opp nye, og særlig nye karbonrike arealer. Her kan kommunene spille en viktig rolle i forhold til arealbruk på egne arealer i samarbeid med grunneier. Kommunen kan bidra med mye. Kommunen kan bidra med kunnskap, oversikter og ressurser og produksjoner. Klimagassregnskap for kommunen, fordelt på arealer og næringer for å vise hvordan dette skjer, gjøre klimagassregnskapene til noe som er nærere for de som forvalter arealer i kommunene, formidle kunnskap om endret klima, både om behov for tilpassing, hvilke tiltak som er aktuelle i den enkelte kommune med de produksjoner og værforhold som er og vil komme, og også ta initiativ knyttet til dette med tiltak for å redusere utslipp, både knyttet til jordbruk og arealbruk. Det er viktig at kommunen tar en tydelig rolle i forhold til den enkelte gårdbruker. At kommunen kan være pådriver for å utnytte tilskuddsordninger, for å utnytte virkemidler som det finnes en del av. Det er nok kjent for de fleste, men det dreier seg egentlig om hvor sterk pådriverrolle det offentlige skal ha og kommunens rolle her. Informasjon, nettverksbygging i forhold til næringsorganisasjoner, forskningsmiljøer kan spille en viktig rolle. Og det å tilpasse særlig vann, flom, skred er viktige utfordringer som kan kreve initiativ utover det den enkelte grunneier er i stand til å ta, eller har økonomi til å ta. NIBIO jobber med verktøy. Vi jobber blant annet med å besvare en etterspørsel fra kommunene om verktøy for å beregne klimagassutslipp. Vi jobber med å utvikle en kartbasert klimagasskalkulator for arealbrukssektoren som ikke er ferdig, men som kan bli et godt verktøy for å se på konsekvenser av ulike arealbruksalternativer for klimagassutslipp fra arealsektoren. Vi har også et tilbud i form av ulike veiledere for klima- og miljøtiltak. Nå er jeg kommet til en avsluttende markedsføring av NIBIO-tilbud, og det er ikke så lite. Veiledere knyttet til vannmiljøtiltak, klimatilpassing og klimagassutslipp. Jeg går ikke inn på de enkelte elementene i dette, men det er tilgjengelig på våre hjemmesider. Vi har også regionale rapporter som NIBIO har utarbeidet for fylker, statsforvaltere og kommuner, som kan si noe mer spesifikt om både klimagassregnskap, klimarisiko, aktuelle klimatiltak i ulike deler av landet. Og det var det jeg hadde å si. Hvis dere vil vite mer om hva NIBIO kan bidra med, eller har spørsmål og kommentarer, så er jeg åpen for det. Takk for oppmerksomheten. Tusen hjertelig takk, Arne. Da er det mulighet for å stille Arne noen spørsmål nå. Eventuelt så kan vi vente til etter innlegget til Camilla Risvold. Jeg har et spørsmål, Arne, for du snakket om avskoging, og jeg kan ingenting om dette, så det er mulig at dette her er et dumt spørsmål, men er det sånn at den avskogingen skjer på gårdbrukerens grunn, og er nærmest en privatsak, sånn at det er liksom opp til hver enkelt gårdbruker å bestemme dette, sånn at kommunen har lite kontroll, eller fungerer dette annerledes? Vi har en NIBIO-rapport fra 2016, det var på oppdrag fra Miljødirektoratet, tror jeg. Vi laget den rapporten og så på nettopp de tallene som jeg viste, og de viste vel at hvis jeg husker riktig, så er det ca. 65% av skogingen som skyldes enten utbygging av bolig- og næringsområder eller veier og jernbaner. Og så er det ca. 30% som skyldes enten nydyrking eller at man rydder vekk skogen for å etablere beiter. Det siste er jo da det som grunneieren står for, mens den største delen er det som kommuner og andre statlige infrastrukturutbyggere står for.
Ja. Hva kan kommunene gjøre med det som da grunneier står for, den andelen der? Altså jeg tenker at en ting I hvert fall, jeg nevnte at det var arealer som var ute av drift. Og ta initiativ til at før man rydder nye arealer, enten for nydyrking eller for beite, så man mer aktiv for å se, det naboer som har arealer som ikke I drift, som man kan legge til rette for jordleie, for eksempel? Eller det andre ting som gjør at det kan være lettere å utnytte de arealene som allerede har vært jordbruksarealer eller beiteområder, og dermed spare avskoging? Og så det et moment til som lite fremme I Norge, men det sånn agroforestry, altså skogslandbruk. Det kan være en tanke at man beholder mer trær I beiteområder. I Sverige så har de forskning som viser at man kan komme langt, også I Brasil så jobber man med det, at man bruker områdene til beite, men beholder noe mer trær for å ha nytte av trærnes evne til å ta opp karbon. Supert. Men da, siden det ikke kommet noen spørsmål nå, så tenker jeg vi går til Camilla. Ja. Da, Camilla, hvis du kan... dele bildet av deg selv, skru på videokamera og mikrofonen din. Så sier vi foreløpig takk til Arne. Jeg skrur av kameraet ditt også der, Arne. Hvis du kommer deg til nettleseren din, Camilla, så får du skrudd på kamera og mikrofon. Der, ja. Hei, ser du... Vi ser og hører deg nå, og så hvis du nå så setter PowerPointen din I presentasjonsvisning, så skal jeg løfte opp den. Dere ser den, så da skal jeg bare sette den I... Ja. Skjer det noe her? Det gjør det. Kjempefint. Da ordet ditt, Camilla. Vær så god. Tusen takk, og takk for invitasjonen. Camilla Risvold heter jeg, og jeg jobber på Nordlandsforskning I Bodø. Og hei til alle dere som hører på. Jeg skal snakke om den samiske reindriften I Norge. Hva skal til for å få til en bærekraftig reindrift? Jo, da tenker jeg at det viktig å se til reindriften selv, prøve å øke kunnskapen og forståelsen for hva reindriften og hvordan situasjonen næringen står I. For å bedre kunne få til tilpassning og kunne legge til rette for en bærekraftig reindrift. Som Arne sa, så trenger vi å øke matproduksjonen I Norge. Og reindriften en næring som kan utnytte arealer og utmark I nord og I fjellene, hvor annen matproduksjon ofte vanskelig. I Norge så foregår reindrift I nærmere 140 kommuner. Og nesten 40% av Norges landareal reinbeiteområder. De fleste reinbeitedistriktene har sitt beiteareal på tvers av kommunegrensene også, og må gjerne forholde seg til flere kommuner samtidig. Reindriften skiller seg på mange måter fra annen husdyrproduksjon. Den samiske reindriften, som mesteparten av reindriften I Norge sterkt knyttet til den samiske kulturen. Videre så reindriften uløselig knyttet til naturgrunnlaget, ettersom rein lever ute hele året og et på naturlige beiter. Her bare litt sånn oversikt over hvor vi har reindrift, og også ulike, som dere ser på dette med den samiske språk, det gule kartet. Vi har ulike, for eksempel I mitt område som I Salten, så det pite- og lulesamisk. Ja. Rein jo en drøvtyger I likhet med storfe, sau og geit, og Arne snakket om konsekvenser av beiting I utmark I stad. Det skal ikke jeg si så mye om. Reindriften I det hele en bærekraftig form for matproduksjon, og jeg vel derfor å sette fokuset der jeg mener det viktigst, nemlig på klimatilpassning, noe som innebærer et større og mer helhetlig fokus på komplekse sammenhenger som viktige for denne. Klimaet og været påvirker reindriften har alltid gjort det. Endringer I klimaet kan gi utslag på flere måter.
Reinen som sagt ute hele året, og vinteren den hardeste tida, hvor endringer gir særlig utslag. Det mest kritiske ifølge reineierne når beitene låser, og reinen ikke har tilgang til maten gjennom is og tjukke og harde snølag. Det det som kalles for låste beiter. En annen konsekvens av klimaendringer en økt risiko for sykdommer. Flere slags sykdommer klimasensitive ved at bærere eller verten endrer atferd og habitat ved endringer i klimaet. For eksempel flåtten flytter seg stadig nordover, og med den sykdommer så kan ha negative konsekvenser for beitedyr. Sånne endringer gir en større uforutsigbarhet ettersom det kan påvirke de naturlige flyttmønstrene til rein og reindrifta. Reindrifta sin tilgang til beiteareal blir påvirket på mange måter, og det her jeg snakker om å se de her komplekse sammenhengene. For eksempel gjennom arealinngrep. Infrastruktur som jernbane, veier, vann og vindkraftanlegg bidrar i økende grad til å fragmentere reinbeitearealene. I tillegg så har tiltakene å endre menneskelig aktivitet gjennom turisme, toppturer og friluftsliv, for å nevne noe, skapt et behov for å øke kommunikasjon om bevegelsesmønstre for både rein og de som ferdes i landskapet. Reindrifta i mange områder i Norge, eksempelvis Nordland, da, hvor mye forskning i stor grad håndterer en til dels utfordrende topografi og geografi med bratte fjell, isbreer, fjorder i et relativt smalt avgrenset område mellom havet i vest og svenskegrensa i øst. Tap av rein til rovvilt og klimaendringer er særlige forhold som påfører reindrifta i denne type lokal kontekst, men også i hele Reindrifts-Norge. Påfører dem store utfordringer. Både enkeltinngrep og summen av disse truer den tradisjonelle bruken. Og reindrifta opplever at summen av nye inngrep ofte ignoreres. Så når vi snakker om tilpasning, så bør vi ikke snakke om bare klima eller for eksempel inngrep isolert, men prøve å forstå summen eller en samlet belastning av ulike typer endringsprosesser som påvirker hverandre og ofte forsterker hverandre. Skal vi se. Sånn. Det en rekke tilpasningsmekanismer som reindrifta tradisjonelt har benyttet seg av, og en viktig tilpasning til endring har vært gjennom mobilitet, altså flytting. Flytt rein innad og mellom sesongbeiter. På grunn av stadig innskrenkning av sammenhengende beiteland, så har dette vist seg å bli stadig vanskeligere, og reindrifta mange steder har i økende grad måttet begynne med utstrakt grad av tilleggsfôring. Jeg var med å arrangere en workshop med norske, svenske og finske reindriftsutøvere og forskere i Kiruna for et par år siden. Og der var temaet den økende grad av tilleggsfôringa i reindrifta og konsekvenser og bekymringer rundt dette. Årsaker til at de blir tvunget til å fôre er i stor grad relatert til klimaendringer, men også andre faktorer og summvirkning av disse, som jeg jo snakket om innen forrige sliden. Tilleggsfôring som bruk av kraftfôr, høy og silo kan være en nødvendig strategi i krisetider, som for eksempel vinteren 2020, da de fleste reinbeitene i både Norge og Sverige var nedisa eller låst på grunn av stor snømengde. Men dette er ikke en ønsket strategi for å erstatte naturlige beiter, og det har mange konsekvenser for reindrifta. Konsekvenser som reindrifta på tvers av landene forteller om er for eksempel i forhold til tradisjonskunnskap, erfaringsbasert kunnskap. De sa at de er bekymret for at økt bruk av fôring fører til at denne kunnskapen kan gå tapt. For eksempel om hvordan rein bruker vinterbeiter. Dette med rettigheter til beiteland var også noe som var tatt opp. En felles frykt blant reindrifta er risikoen for mest etablerte rettigheter til beiteområder. De frykter at tilleggsfôring kan bli benyttet som et argument for å redusere tilgangen til naturlige beiter. I tillegg så er dette med fôring veldig kostbart. Så mulige effekter av tilleggsfôring på den langsiktige bærekraften i reindrifta må identifiseres, forstås og anerkjennes av forvaltning, politikere, forskere og samfunnet for øvrig.
For tillitsfôring løser ikke de underliggende utfordringer som reindriften må håndtere. Og disse utfordringene krever løsninger på systemnivå. Reindriften beskriver at ofte må de kjempe for sitt virke og sin kultur på flere fronter samtidig. Reindriftsutøverne blir ofte stående i hverdagen uten gode måter å håndtere de mangfoldige utfordringene eller krisen de midt i. Forvaltningens sine responser oppleves ofte som fragmentert og litt teknisk, fremfor å evne å ta inn over seg den mer helhetlige kunnskapen og verdensforståelsen som beitebrukernes forståelse og kunnskap gjerne er tuftet på. Forvaltningen fører således i økende grad til at reindriften må anvende strategier som er motstridende til hva den erfaringsbaserte kunnskapen tilsier, som for eksempel økt behov for tilleggsfôring, som jeg har nevnt. Og reindriften er bekymret for at i det lange løp kan dette få store negative konsekvenser, som i form av tap av kunnskap, praksis og kultur. Reindriften peker på et stort behov for mer helhetlig økosystemtenkning, både i forskning og forvaltning, hvor økologiske og samfunnsmessige prosesser i mye større utstrekning ses i sammenheng enn hva som gjøres i dag. Tradisjonskunnskap må inkluderes tidligst mulig, og allerede når planer, metodikk, retningslinjer og verktøy utformes. Dette for å oppnå prosesser som skaper grunnlag for samarbeid og samskaping av kunnskap. Det må også stilles krav til utbyggere for at de skal kunne etterleve intensjonene i regelverket, og reindriften må også tilføres ressurser for å være i stand til å bidra til saksbehandlingsprosesser som forutsatt. Plan- og bygningsloven og annet regelverk forutsetter medvirkning og inkludering av reineierne sin kunnskap i arealplaner. Forvaltning og utbyggere legger vanligvis til rette for dialog, utredning og høringsinnspill i slike prosesser. Men som en samfunnsfaglig orientert forsker på reindriftsfeltet er likevel min og andres erfaring at erfaringsbasert kunnskap ofte blir usynliggjort eller ikke tatt hensyn til i beslutningsprosesser. Dette til tross for at Norge har en desentralisert forvaltning på en rekke områder innenfor naturressursforvaltning. Konsultasjoner er et sentralt, og konsultasjonsplikten er et sentralt verktøy og en plikt. Flere reindriftsutøvere føler at dette ikke blir brukt i stor nok grad, eller at de kommer inn for sent. Tid og tilgjengelighet mener vi er nøkkelfaktorer i dialog og samhandling. Reindriftsutøvere er stadig mer presset på tid. I tillegg til det daglige arbeidet med å følge opp reinflokken i fjellet, er det samtidig forventet at de skal samarbeide, delta i dialog, sende høringsuttalelser på en mengde tiltak og altså utviklingsutbyggingsprosjekt og så videre, ofte i ulike kommuner. Dette er jo noe de også ønsker etterstrebe og delta på, men som sagt, tid og tilgjengelighet gjør det, skaper noen dilemma her. Men ofte er det kritisk da at de er i forkant på saker som vil få stor innvirkning på dem selv i driften, og da er det ekstra viktig at de blir delaktige fra starten av i sånne prosjektplaner. Ja, nå var jeg så stresset på tid, for så vet jeg ikke hvor lang tid jeg har brukt for at jeg hadde 10 minutter, men vil uansett takk for meg, still gjerne spørsmål og kontakt meg gjerne hvis dere vil vite mer. Tusen takk. Supert, Camilla. Du har jo, vi har jo tid igjen nå til spørsmål, så hvis det er ting som du tenker at du vil legge til, så er det mulig det. Men da også kan vi få Arne. Arne, du må gjerne skru på kamera og mikrofonen din her nå, så får vi deg opp også. Men bare et spørsmål til deg, Camilla, først fra meg. Disse reindriftsområdene, de går jo på tvers av kommuner, så det holder. Og jeg kan jo godt tenke meg at som kommune så tenker man at mitt ansvar her er jo bare en liten bit av helheten. Hva tenker du om det? Er det en utfordring her at ikke disse områdene ses som en helhet? Og er det noe man... Hvordan kan man eventuelt løse det eller gjøre forvaltningen sånn sett bedre? Jo, det er absolutt
en utfordring, og det er noe som reindriften selv trekker frem ofte. Og jeg antar at kommunene også føler på det, at det er vanskelig å, med denne oversikten. Og jeg vet at i Troms så jobber de med, og der har det vært mer fokus på en interkommunalt samarbeid, en regional plan. Og jeg tror at det må være veien å gå, denne større økte dialogen mellom, altså kommunene seg mellom, som har der beiteområdene går på tvers av. Altså se det gjerne fra et reinbeitedistrikts beiteområder. Det er noen reinbeitedistrikt må forholde seg til for eksempel 7 kommuner. Det er jo veldig mye. Hvis det, dette da blir, altså et problem er jo ofte den her mer silo, altså fragmenterte måten, og som jeg var inne på, at de etterlyser et behov for helhetlig forvaltning, og da er det en av de viktige tingene, å få at kommunene får til et samarbeid på tvers, og en strategi på tvers. Så det er ingen steder i dag hvor det er offentlig forvaltning på samme, som dekker samme geografiske område som et reinbeitedistrikt? Nei, altså om at det er offentlig, hva du sa nå for noe, at om det er noe at kommuner samarbeider for å dekke et jo. Område som samsvarer med reinbeitedistriktet. Det kan nok hende, og det kan kanskje de som sitter i salen si noe om, for de har vel ulike erfaringer. Som sagt, så er det veldig mange kommuner i Norge som har reinbeitedistrikter inne i sin kommune. Men det er i Nordland, da, der jeg har bedrevet mye av min forskning, så er det her pekt på som en stor utfordring, og noe som må jobbes med. Ja. Jeg vil bare si til deg, Arne, jeg måtte skru av mikrofonen din, for siden du ikke sitter med headset, så tror jeg det ble litt sånn feedback her. Men du får bare skru den på igjen når du vil si noe. Det er en hund som sitter utenfor her. Som, er det det, ja? Ok, men da switcher du bare litt av og på. Jeg tror jeg skal ta det spørsmålet som kom inn nå, ja. Som jeg tror er til Camilla. Det er et problem, sier vedkommende, at skogbruksloven åpner for å erstatte planting med naturlig foryngelse. Sistnevnte blir ofte ikke tilstrekkelig, fordi svært få gode frøtrær står igjen etter hogst. Kan noe gjøres for å få skogsentreprenører til å tilegne seg kunnskap og ta mer hensyn? Det er kanskje Arne? Ja, du begynner. Ja, altså det er jo slik at naturlig foryngelse, så har man en mindre tilvekst enn når man planter, og særlig når man planter trær som er basert på foredling med sikte på størst mulig, raskest mulig tilvekst. Så det betyr jo at for å få etablert en skog med riktig antall trær, og med trær med de riktige genetiske egenskapene, så vil man ha et større karbonopptak enn det som skjer ved naturlig foryngelse. Etter spørsmålet om å sette igjen gode frøtrær, så bør jo det egentlig planlegges. Der hvor man satser på naturlig foryngelse, så bør jo det være en del av planleggingen av hogsten som ivaretas av den som administrerer hogsten. Så det bør være et løsbart problem, for å si det sånn. Og det er jo en dialog mellom de som planlegger og forvalter, og de som utfører arbeidet med voksen, som må ivareta det. Du fikk også et spørsmål mens Camilla pratet, og det var, kan du si litt om hvordan arealbruk øker klimagassutslipp? Ja, altså det er jo et regelverk for hvordan man skal regne på klimagassutslipp fra arealer. Og det, der er det jo utslippsfaktorer som er internasjonalt godkjent, som knytter seg til endring av ulike overganger, da. For eksempel fra
fra myr til, hvis en myr utbygges, så får man jo et veldig stort utslipp som knyttet til den mengden karbon som er i en myr. Hvis man bygger ut et jordbruksareal, så vil det være også slik at da får man en umiddelbar effekt på utslippsregnskapet som regnes ut fra en utslippsfaktor knyttet til den type areal. Så dette er internasjonalt omforente regneregler som for å beregne effektene innenfor arealbrukssektoren. Ja. Vi har en sånn beregningsmal vi for å beregne klimaeffekt av arealbruksendringer. Jeg skal prøve å få lagt en lenke til den mens vi holder på her. Og så er det noen av dere som har oppdaget at det går an å stemme på spørsmål, så gjør gjerne det, så sorterer vi det etter popularitet til hvert her. Og vi har fortsatt tid igjen her, så alle muligheter til å spørre både Arne og Camilla om ting dere lurer på. Agnar Selbervik, han skriver landbruket sine klimagassutslipp blir ofte i fokus, men den glemmer effekt av arealbruk og behovet for mat. Hvordan kan man bedre formidle dette samlet? Det kan dere jo kanskje si noe om begge to, vet ikke? Vil du svare først, du Arne? Ja, altså, jeg er enig i at utslippene fra jordbruket er det som har hovedfokus når det gjelder utslipp knyttet til matproduksjon. Og det er jo veldig mye knyttet til diskusjonen om drøvtyggere og metanutslipp. Og denne diskusjonen om drøvtyggere og kjøttforbruk i Norge, og den diskusjonen har jo tatt vekk oppmerksomheten fra veldig mange andre viktige problemstillinger. Fordi at globalt og i klimapanelets rapporter så er det jo vist at kanskje en tredjedel av de utslippene som tilskrives matsystemene skyldes disse arealendringene. Så det at man ekspanderer jordbruksarealer inn i skog og på bekostning av karbonrike områder, det er altså et viktig bidrag til utslipp knyttet til matproduksjon. Det var mange som ble overrasket når man så hvor mye avskoging vi har i Norge. Både til utbygging, men også at det er såpass mye som skyldes nydyrking og rydding av beiteområder. Men det er jo ting som bør løftes fram i diskusjonen. Altså, det hele tatt arealbruken for utbyggingsområder, infrastrukturutbygging, det går også på bekostning av de aller beste jordbruksområdene, de som kan brukes til matkorn, grønnsaker og så videre. Og hvis de arealene går tapt og vi skal erstatte den produksjonen med å dyrke et annet sted, så vil man jo måtte ta i bruk større arealer enn det som faktisk nedbygges for å kunne produsere like mye mat. Så det er det å se disse sammenhengene mellom arealbruk innenfor ulike sektorer og betydningen av, som det da i siste omgang har for klimagassregnskapet for arealsektoren, det er noe som vi bør løfte fram, og man kan også gjøre noe lokalt med å være mer bevisst på at arealbruk teller i klimagassregnskapet. Camilla? Hva tenker du? Er det noe viktig som er underkommunisert eller bør snakkes om på en annen måte? Jeg er jo veldig enig i det som Arne sa her, og jeg vil kanskje løfte frem, som jeg jo også sa i stad, dette med løfte frem og anerkjenne ulike typer kunnskap. Disse bønderne og reindrifter som jo lever veldig tett på landskapet og også kjenner på kroppen, dette med klimaendringer, de har jo mye erfaringer og kunnskap som ofte blir underkommunisert eller ikke blir anerkjent på samme måte som annen type kunnskap. For eksempel forskning og forvaltning da, som sett andre steder. Jeg mener ikke at det ene
bedre enn det andre, men det er komplementerende ofte, og vi trenger ulike typer kunnskap for å forstå og kunne få til bærekraftig matproduksjon i Norge. Jeg vil også nevne at i løpet av noen uker eller så, så legger vi ut en veileder for klimatilpassning for reindriftsnæringen. Dette er noe som er laget av statsforvalteren i Tromsø Finnmark, landbruksmyndigheter, reindriftsnæringen selv og flere kommuner som er finansiert med støtte fra oss. Jeg kjenner ikke detaljene i innholdet på det, men det skal komme på nettsidene våre i løpet av noen uker. Du, Camilla, du nevnte alle disse ulike belastningene på dyra med tørke og is og ekstremvær og sykdom i tillegg til infrastruktur og turisme og så videre. Er det rett og slett for mye å håndtere, eller tror du at ved systematisk jobbing så skal man klare å håndtere det? Det er det ene spørsmålet, og det andre er hvor langt har man kommet i den type arbeid? Altså hvor gode er man nå i reindriftsnæringen for å prøve å rett og slett håndtere det, så ikke det blir for stor samlet belastning? Det der er et godt spørsmål og et stort spørsmål. En ting som da ikke kanskje ble nevnt her, det er jo også den belastningen, eller det problemet at som kanskje reindriften føler i forhold til det institusjonelle, altså strukturelle barriere, at det ofte er for de er vant til å håndtere mye, de er vant til å håndtere og tilpasse. Det er jo noe som de har gjort over lang tid, og men dette med regelverket og forvaltningen, når man føler at man ikke kanskje jobber på lag ofte, så er det en sånn, der tror jeg man må kanskje sette inn støtet og jobbe for å få til bedre samarbeid. Og der tror jeg at altså, noen sånne nøkkelpunkter er dette med tillit, å ha større tillit, som jo nødvendigvis må gå begge veier. Og som jeg pekte på i sted, dette med kunnskap og anerkjenne kunnskapen til reindriftsnæringen er veldig viktig i det her. Så jeg tror absolutt at det kan være mulig, men de her tingene også, som du var inne på i sted, dette med det er mange kommuner som reindriften må krysse grensen av, og det å få til en mer helhetlig forvaltning. Siden vi har noen minutter nå, og Camilla, jeg vet at du fikk kanskje litt mindre tid enn det du skulle ønske deg. Er det noe som du tenker nå at du burde ha nevnt i tillegg til det du sa i sted? Ja, altså det er som, nei, jeg føler jo nå at jeg har fått, det er mange ting som man kunne nevnt, men jeg tenker dette med å la også høre på disse som lever i landskapet og lever så nært knyttet til ja, både dyr og landskap og den lokale konteksten. Men det er jo ofte det de føler at de får være med på å medvirke. De får være med i dialog. Men ofte så kommer de for sent inn, eller at næringen selv kjenner på at de får ikke være med når beslutninger skal tas. Og da oppstår, da får du det her mistillitsspørsmålet igjen. Så det er den her prosessen, at næringen får være med i hele prosessen. Ja. Og det handler jo egentlig om hvordan kunnskap til slutt. Og som sagt, her er det som da jeg mener at det er
vi må se og tørre å se utenfor denne boksen og tenke at det er ulik type kunnskap som kan være komplementerende. Så vi trenger det for å løse alle de her komplekse utfordringene som vi står i, og som reindriften står i, og landbruket. Ja. Det har ikke kommet noen flere spørsmål nå. Da tenker jeg vi kan begynne, skal vi gå inn for landing, men da har jeg lyst til å stille dere et spørsmål som dere kan svare på begge to. Hva tenker dere er det aller viktigste en kommune bør gjøre for å bidra i den retning som dere ønsker at de skal bidra? Hva er det aller, aller viktigste? Vi begynner med deg da, Camilla, så avslutter vi med Arne. Kommunene har jo mye arealsaker, og det er nettopp dette med den konsultasjonen. Få inn, hør reindriften tidlig i prosessene, og la de få være med for den kunnskapen, for de sitter nær på, og det er utrolig viktig at de får det er jo mange interesser som skal hensyntas, men i et bærekrafts- og perspektiv, og dette med matproduksjon og matsikkerhet, så spiller jo reindriften en viktig rolle, vil jeg si. Og dette med at de er med helt fra starten av en sånn type prosess. Ja, takk. Arne, hva tenker du er det aller, aller viktigste at kommunen enten gjør mer av eller blir bedre på? Ja, det er jo fristende å nevne dette med arealbruken, fordi at både reindrift, jordbruk og skogbruk, grunnlaget for det er jo arealene i kommunen. Og kommunen har jo på flere måter innflytelse på hvordan arealene forvaltes. Og vi har jo sett senest i media ganske nylig at man har gjort disponeringer av viktige beiteområder som i neste omgang er konfliktskapende. Så det å ha et mer helhetlig perspektiv på hvordan man skal forvalte kommunens arealer for å kunne bruke de til ulike konkurrerende formål. Jeg tror det er viktig å forstå disse sammenhengene, se konfliktpotensialet på litt lengre sikt, og hvordan man kan opprettholde, ikke minst også opprettholde de næringene som jordbruk, skogbruk, reindrift, som er helt avhengig av tilgang til de produktive arealene. Og det er også en del av klimaløsningen. Når vi skal tilpasse til en endret klima, så må vi produsere på de arealene, enten det er mat eller biomasse, til å erstatte energi, eller det er byggematerialer. Vi trenger å produsere fornybare materialer. Og det å ta hensyn til det i arealdisponeringen, og være bevisst på hva er arealene best mulig egnet til, og hvordan kan man forene ulike næringers arealbruk. Det tror jeg er en langt på vei hovedutfordring over kommunen som arealplanmyndighet. Ta en helt sentral rolle. Ja. Supert. Tusen hjertelig takk til dere, Camilla og Arne. Da skal vi runde av. Et par små ting før jeg skrur av her i dag. Takk til alle dere som har bidratt også og fulgt med her og stilt spørsmål. Vi tar veldig gjerne tilbakemeldinger på webinarene. Skriv det inn i chatten her, eller send oss en mail. Og vi tar også gjerne forslag til temaer som dere ønsker at vi skal ha webinarer om. Kan sendes til webinar@miljodir.no. Webinar@miljodir.no. Vi legger ut webinaret på den siden hvor dere registrerte dere. Det skal jeg prøve å få gjort i løpet av dagen. Og så kan dere tipse kolleger om det, som kanskje ikke har fått det med seg i dag. Det neste webinaret vi skal ha om lokalt klimaarbeid, det er tirsdag 26. oktober, ikke lenge til. Handler om nettverk for klimatilpassning i Trøndelag, hvordan man i Trøndelag har et nettverk som bistår kommunene i arbeidet med klimatilpassning. Og så har vi en Facebook-gruppe som heter Lokalt klimaarbeid, så er dere på Facebook og ønsker å være med i et litt sånt faglig forum der, så er det bare å søke opp Lokalt klimaarbeid-gruppa, og så slipper vi dere inn der. Der er det et par tusen andre mennesker som jobber med klima lokalt.
Ja, jeg tror det var det vi hadde for i dag, så da ønsker jeg dere alle en fortsatt god dag, og håper vi ses igjen senere. Ha det bra!